Dette til alle dere som kjører forbi den gamle kartongfabrikken på Rena. Dere som på vei fra kulturarvbyen Røros, eller hver morgen kjører til Elvis videregående skole. Til alle dere som stolt bærer Østerdalsbunad. Gratulerer! Østerdalen har nå fått god dekning fra det nye DAB-nettet, med P4, P5 og et 20-tals andre kanaler. Sjekk radio.no for detaljer om når digitalradio kommer der du kjører.